Den henger jo her da. Skal vi se. Der har vi masken, vet du. Min første eventyrlige opplevelse, det var en diger, sølvskimrende julenissemaske. Den her. Da var jeg cirka 4 år. Og den hang over sengen min fra midten av desember og til langt ut i januar. Og den var mer virkelig enn Jesus. For de kan jo snakke med den masken. Og da var det naturligvis mine foreldre som sto på den andre siden av veggen og svarte med hese fistelstemmer. Jeg har et bilde her av moren min og den masken. Og jeg må ha vært et ganske pratsomt barn, for de var nødt til å gå på skift for å få dette her til å fungere. Men hver gang jeg merket at nissen ble litt annerledes i stemmen, da svarte han at han var forkjølet eller hadde vondt i halsen. Og min nisse var veldig ofte forkjølet. Men det magiske og det vidunderlige med denne masken, det var at det var ikke bare en tilfeldig nisse, men det var nissen med stor N, det var selveste julenissen. Han bodde hos meg. Han bodde i pipa. Han kom aldri på besøk på julaften, fordi at da hadde han alt for mye annet å gjøre. Da skulle han jo rundt til alle andre barn i hele verden. Men det var meg han bodde hos. Så min første juletrefest ble derfor en tragisk opplevelse. Det vrimlet av barn. Julenissen kom med epler og kjeks i små grå poser. Og de fleste andre barn var noe tilbakeholdende og generte, men ikke jeg. Jeg løp frem til ham, glad og tillitsfull. Men han kjente meg ikke. Og jeg nappet i ham, jeg ropte. Men han led tydeligvis av et fullstendig hukommelsestap. Han husket ingen verdens ting. Han visste ikke engang hvor han bodde. Så det var ingen munter liten gutt som gikk og la seg den kvelden. Og masken på veggen snudde jeg demonstrativt ryggen til. Sa julenissen. Men jeg ville ikke høre. Nei, nei, sa julenissen. Jeg skjønner deg godt. Men det var jo ikke noe særlig morsomt for meg heller. Og jaså, sa jeg. Du kjente meg jo ikke igjen en gang. Selvfølgelig kjente jeg deg igjen, sa julenissen. Men hvordan tror du de andre barna ville tatt det, hvis jeg hadde sagt at jeg bor her hos deg? De ville tatt det tungt, for jeg er jo deres julenisse også, og jeg kan ikke gjøre forskjell. Så det at jeg bor her hos deg, det må være en hemmelighet. Når vi to ser hverandre andre steder, da må vi late som ingenting, begge to. Vær helt trygg, sa jeg, og klappet den kalde masken på veggen. Senere, på andre juletrefester, da nøyde jeg meg med å blunke lurt til julenissen. Av og til så blunket han tilbake, og av og til sperret han øynene opp og spilte veldig overrasket. Han var en fabelaktig skuespiller. Og jeg tenker på denne masken. Egentlig er det nok så utrolig. Jeg aksepterte den som et levende vesen. En helt alminnelig pappmaske, som jeg hvert år var med på å hente inn fra kommodeskuffen ute på gangen, og som jeg selv hang opp over sengen min, og straks begynte å snakke med. Et livløst hode uten kropp. Og dessuten, hvordan kunne han ha hodet sitt hengende løst over sengen min, og samtidig bo i pipa? Det var sånne ting jeg aldri spurte om. Barn kan av og til ha en enestående sans for diskresjon. Så hva er det vi mister? Og hvor og når er det vi mister det?